Hei, jeg heter Daniel Engan, og jeg har nå fått testet Samsung Galaxy S21 Ultra 5G i cirka en uke. Skjermen var jo hvertfall for min del det store høydepunktet med telefonen. Det er en 120Hz skjerm som gjør at det ikke er noe delay på skjermen. Så jeg har egentlig aldri opplevd en lignende skjerm i noen annen telefon jeg har hatt. Den føles veldig luksuriøs og solid å holde i hånda. Den har litt god vekt. Hele fronten på telefonen er bare skjerm, med unntak av selfie-kamera. Bak er det egentlig bare kamera og så en matt farge. Kamera på telefonen det fungerer egentlig veldig bra i alle situasjoner. Det er jo fire kameraer. Jeg har jo prøvd å tatt en del bilder nå i testperioden, både i mørket og i lyset, og telefonen klarer jo seg bra i alle scenarier egentlig. Du kan jo fint bruke telefonen på Telia sitt nye 5G-nett, og da vil du jo alltid ha lynrask dekning uansett hvor du er. Batteriet på telefonen er jo veldig stort, det er 5000 mAh batteri. Selv med dager med mye bruk da, så holder den godt i 24 timer, og hvis man bruker den lite en dag, så kan den nok fint vare imot til 2 dager med lite bruk. Telefonen er jo et råskinn av en telefon. Jeg gir Samsung Galaxy S21 Ultra terningkast